Ja. Ja, jeg tror det er i stavmikseren uke ditt og datten, så tror jeg det er Det er ikke så le av det. Jeg tror det er Paracet, og så tror jeg det er Fisherman's Friend, og så tror jeg det er grillkrydder. Grillkrydder, ja. Greit. Jeg tror det er Piffy-krydder. Piffy, ja. Og så tror jeg det er upoppa popcorn, altså sånn mais. Og så tror jeg det er shampoo. Den kloking, det er selvfølgelig. Ok, du sa altså, Tore, du sa Paracet, du sa Fishman's Friend og grillkrydder. Bjørte, du sa Piffy-krydder, upoppa popcorn og shampoo. Shampoo. Og det begge har en rett hver, men ikke den samme. Det den inneholder er altså upoppa popcorn, mikropop popcorn, grillkrydder og otter i vin nesespray. Det er medisin, det er medisin! Akkurat som Paracetam! Men Piffy er jo sånn grillkrydder. Piffy er grillkrydder. Piffy er grillkrydder. Altså, som en objektiv dommer, jeg har ikke noen glede av at den ene eller andre vinner. Nei. Men jeg er enig med Tore. At jeg vet hva, jeg er enig med Bjørte. Hva er det, ja, det er, sier? Du lurte, du har tullet. Du rever seg. Men jeg er enig med deg, fordi Piffy er nærmere grillkrydder enn det otter i vin er Paracet. Ja, det er altså Det er jo sant. Paracet og nesespray, det kjøper man med jo i samme åndedrag. Ja, men det gjør man med grillkrydder og piffy også. Det gjør man faktisk. Det er ikke noe vits å bli sint på meg. Ja, jeg er helt enig, Steinar. Vi har veldig klok. Piffykrydder er en egen merkevare. Sterk tvil, en vinner i dag, og det er Bjørte Kjøstheim. Du skal være veldig glad. Du skal ikke godte deg på Tores bekostning. Nei, tusen takk. Ja. Tore, du skal bli skutt i dag. Beklager det. Du var veldig nærme, men det ble ikke deg denne gangen. Eller det ble deg denne gangen. Ja. Oi, unnskyld. Vi hører en låt mens du får samlet deg litt, Tore, og tatt et glass vann og prøve å klemme vekk de der blodutredelsene du har fått. Går det an å klemme det vekk? Ja, baserer det, så blir det borte. Vi skal høre Bjørn Johan Muri. Dette er Yes Man.